Alright, supert, da er jeg tilbake med enda en ny spennende video fra The Hunter Call of the Wild. Mitt navn er Fredrik, og velkommen til min kanal. Det jeg tenker vi skal ta og gjøre i dag er å rett og slett å klare å fullføre ene oppdraget som er da blitt gitt til oss som er da her. Travel to Persian Cornfield, og så skal vi tydeligvis drepe en hjort av et eller annet slag. Så det var tidlig på morgenen, lå meg så å si og sov. Jeg kan ta og legge meg og søve litt lenger egentlig nå. Det som vi skal ta og gjøre, vi må ta bringe opp til map, og så må vi ta og komme oss til Persian Petersen Cornfield. Dit skal vi i dag, så da tenker jeg vi tar og drar dit, og så får vi ta og se på hva slags spennende ting som kommer til å skje der. Jeg er i hvert fall veldig, veldig spennende på hva som kommer til å skje, for jeg har veldig, veldig lyst til å jakte på noen litt mer større dyr. Jeg har veldig lyst til å jakte på selvfølgelig sånn hjort og sånne vanlige greier der som jeg har gjort før og tidligere, men jeg har litt ønske om å jakte på litt sånne større greier som for eksempel en moskus eller noe sånn litt større dyr, for å si det sånn. Alright, super, da har vi kommet oss til Petersen Cornfield. Og det vi skal ta og gjøre nå er å da ta to fallow deer som vi skal ta og da slakt her. Makes it all worth it. Ja, det tviler ikke jeg på heller. Kjærest, vakre, nydelige stemme som plutselig bare dukker over skjermen min en eller annen gang. Ok, hvor stort er egentlig det her? Det har jo en viss god stor størrelse på det også. Så her det er jo ganske mye å skje også. Så det kan jo bli faktisk veldig, veldig spennende. Det der cornfieldsen er vel bare rett bak her, så er vi med en gang hit. Jeg skal da skru opp volumen litt mer, for det her bruker jeg som oftest. Og ta opp alt sammen på høytalene mine, for jeg liker å spille på høytalene og ikke ha det på headset egentlig. Jeg liker best å spille headset og record og det greiene når jeg gjør andre ting. Wild boar, ok, boar. Boar, wild boar, det er vel vildsvin, ja, vildsvin, jo, jeg tror det. Det er faktisk ganske tøft, det er litt større, eller det er litt annerledes enn hjort i alle fall. Og det er ganske tøft da. Så da skal vi se her, ja, her ser jeg åkeren. Og det er veldig spennende å se om jeg ser noe fallow deer som vi skal ta og fange i dag. Skal vi ikke da ta oss og springe bort til busken her nå, så da har vi tatt oss ned, og så ser vi om det skjer noen dyr her. Veldig, veldig spennende og veldig, veldig nydelig spill, det må jeg virkelig si. Hvem, det, ja, det er faktisk korn de dyrker her da. Nei, no shit, Sherlock, sa jeg virkelig der, Fredrik. Den dyrker korn på åkeren, wow, virkelig. Nei, men det som var greia da, det var at det var før, der var det ikke noe korn, eller havre, eller whatsoever this is, på åkeren. Og der vet du, nå, Red Fox, ja, vi skal akkurat ha en Red Fox da. Vi skal ha Fallow Deer, og det er en veldig, veldig stor hjort, for å si det sånn. Så skal vi se om vi ser noen, det er jeg mest spent på. For her går det også med, her er noen spor som man ser, og her har det da gått Roe Deer, som har gått oppover her. Ok, men det i alle fall er ikke det vi skal ta og fange. Red Fox gir til et warning call, så vi kan jo ta og ta ut den Red Fox da, kan vi da. Det kan ikke skade i alle fall. Hva står det her? 80. Her er 80-zone. Å fy flate, det var fort, ass! Oi! Der kom det. Der kom lynen fra. Bort dit. Da er han vel borte her en plass. Veldig, veldig borte her. Han gjemmer seg i alt det her. Å fy flate, det går vanskelig. Hva ser det som skjer igjen? Jeg ser ikke det hele tatt heller. Jeg prøver å lokke på ham for å se om det er noe movement som skjer her i grasset, eller havrar, hva skal jeg kalle det da? Skal se om noen beveger seg i plass, men det skjer ikke. Der har vi en, der har vi en, der så han. Der så han, lang port der så han. Å fy flate, han har ikke landet litt langt unna, vet du. Det er et stykke, ass. Men det er virkelig et langt stykke også. Og nå har jeg mistet han igjen. Åh, fy søren, nå har jeg mistet han. Der har vi en. Der har vi en, vet du. Og nå er han helt portet vekk. Nå finner jeg ikke en. Så vanskelig så er det som skal være å finne en rev, da. Det var svært så vanskelig, spesielt her. Jeg bør jo egentlig ikke gå i det hele tatt. Jeg bør jo bare ta lokken, men jeg får ut det fra vidtidkornet. Er han her? Her kom det lyden fra. Han er ikke heller, ikke? I svarte, så der tror jeg blir rundlurt, jeg.
Ok, nå må jeg heller ikke gå ifra det oppdraget jeg hadde, og det var jo å ta ned to follow there. Og frem til nå så har jeg ikke sett det eneste gjort eller tegn på noen follow deres i det hele tatt. Så det her skjer dårlig, altså. Det virker sånn at jeg vil ikke komme hit, dyrene. Jeg bare han rev som plutselig forsvant i alt det der for... Banna jeg havra eller vetene eller hva det er. Og svant inn her, og forferdelig ekkert den svant også. Nope, får heller ikke øye på noe i det hele tatt, og nå har jeg vel snart gått forbi absolutt alt her også. Skal vi se her nå, hva er det? Oi, der var det i previous spotted red fox, og jeg hadde sånn som en wild boar som var der. Men jeg har jo kommet meg ganske godt inn her nå. Har jeg jo det ikke sånn før vi er utenfor ringen heller, det som er oppdragsområdet. For det oppdraget her var jo da å ta... Follow there i det store området her, og det er ikke ingenting å skje. Ingen verdens ting å skje her. Det er som å stirre på maling, altså, som tørke. Det er liksom, det er gørkjedelig. Men det her er jo litt sånn jaktfølelse og litt jaktopplevelse også, så jeg synes faktisk det er ganske moro egentlig. Ikke å vente selvfølgelig, men det er liksom, det er veldig mye spenning i det. For plutselig, out of nowhere liksom, så plutselig så kommer det en eller annen hjort. En eller annen plassen. Bare helt tilfellig. Og det synes jeg er ganske spennende. Så øker det jo dramatisk i det spenningen. Det er kanskje for eksempel hvis du har vært på fisketur. Vært på en stor fiskebåt eller fisket ditt selv med line. Hvor du da har suttet båten og da bare kastet ut snøret med 6-7-8 forskjellige angler på. Så har du bare ventet at fisken skulle ha bedt det på, ikke sant? Det er litt sånn som her egentlig, noe som jeg føler da, i alle fall. Spennende, artig, det tar litt tid, men det øker selvfølgelig spenningen. Jeg digger det egentlig. Så her er også kornåker nummer 2, den som ligger atme, eller ved siden av. Den her er det heller ingen verdensing å se på. Her ser jeg et eller annet, jeg ser som en varde, noen steiner. En slag, det kan jo være ganske greit å ha. For å si det sånn, ikke da? Skal vi sjekke den her også, eller hvis den har noe selv tatt. Inspect, lore, entry added to codex, and lore. Ok, det var en lore. Lore, et eller annet lore. Og det vet ikke jeg hva jeg har tatt. Roll there, warning call. Shit. Her har vi... Muligens våres første bytte. Det er ikke follow there, det er roll there, det er i alle fall en hjort. Å fy, de steke drar meg langt opp i rasterflaten. Å fy flate, nå øker spenningen, vet du. Nå øker spenningen. Nå burde jeg heller egentlig ikke gå så veldig mye, eller i hvert fall spring. Men vi får se. Nå tar jeg bare og lokker dem mot meg. Jeg liker egentlig å jakte mest på når jeg ser dem. For da føler jeg at jeg har litt mer kontroll egentlig, for nå vet jeg, har jeg ingen anelse om de går fra meg, springer fra meg, eller i det hele tatt. Så hvis han nå stiller meg bak til siden her nå, og venter, eller hopper på stenen kanskje, prøv det i alle fall, prøv det en gang til. Fungerer ikke så veldig bra å hoppe på det stenen her. Så får jeg ikke helt øye altså. Der, av igjen, sprang unna. Jeg så han derifra, og den kom bak steinen hoppet ved veien. Da fikk vi i alle fall øye på han, da vet vi i alle fall at det er dyr i nærheten her. Og det er veldig, veldig betryggende. Som sagt, som jeg har sagt i forrige møtene, jeg vet at det står det at du skal egentlig bruke den her hver 19 sekund. Men, jeg bruker den med litt jevne mellomrom, for at jeg tror at den blir ikke skremt med det første. Den blir mer skremt hvis jeg bare står og spammer igjen hele tiden. Og det skal ikke jeg, så jeg bruker den her nå en gang, for å se om de kommer, eller om de kommer tilbake. For de kan komme ganske nært, altså, kan de. Men jeg frykter for at den der sprang vekk. Rett og slett. Jeg frykter så derfor at den gjorde, altså, at den bare sprang langt og ikke kom tilbake i det hele tatt. Og det er jo litt trist, da. Nå går den også utenfor feltet mitt, også. Dette er ikke plassen han skal være. Det er selvsagt rett av med borderen. Så vi har ikke noen folder her, heller. Men da får vi bare rett og slett bare returnere, da. Jeg har veldig lyst til å ta den der hjorten, selvfølgelig. Men den er ikke... kvalifisert i det jeg ønsker, det oppdraget jeg bringer. Så da er det egentlig bare å
hive et snøre igjen for å se om vi får noen nye merlapp. Eller får øye på noen merlapp. For å se litt i jaktsammenhengen her nå. Så jeg altså, synes det er så slitsomt. Og synes det tar så lang tid å gå vanlig som det her. Så derfor tar jeg altså bare kvarta med å springe til andre. Lage veldig mye lyd, skremme bort. Selvfølgelig det gjør det. Hvis det nå er i nærheten her. Men jeg har ikke skjedd noen. Og da vet jeg om jeg kan skremme bort noen. Sånn er det. Så nå har jeg gått litt rundt her i området og se om jeg har fått noe øye på noe hjort i det hele tatt. Og det har jeg ikke. Det er rett og slett absolutt ingen hjort i nærheten å se her. Det er et så stort felt, så stoppet stort område. Til at det kan være masse, masse hjort der, men det er ingen. Og jeg gjentar absolutt ingen. Hallo i luken! Follow there! Hallo brysjen! Når jeg snakker om noe, vet du, når jeg snakker om det, er ikke det bare perfekt? Å fy flate, nå har vi gått nesten 10 minutter. Jeg har nesten gått 10 minutter, og med en gang jeg får øye på en follow der, så blir Fredrik vill. Tut tut og kjør brysjen, ja! Endelig. Kan den bare legge seg ned og søv, den der. Jeg skal se om jeg får lukka den bort til meg, hva skal jeg ta og gjøre, men det her blir bra. Det her blir stenbra. Han her. Skal ikke få lov til å stikke av i det hele tatt. Ja, det restet. Du skal få et enkelt, jeg skal skyde deg rett i hodet, kompis. Å, fy flate, jeg skjønner det blir så bra. Jeg skjønner det blir så bra. Er det innenfor? Er det innenfor? Er det innenfor? Ja, jeg mener det innenfor. Jeg mener det innenfor. Nei, nå merker jeg seg. Hittover, kom hittover, hittover! Hittover! Nei! Ikke stikk av! Ikke stikk av! Hallo! Jeg fikk så hype, og jeg fikk så... Jeg var så glad her da. At nå synes han jeg skal bare komme og legge seg ned, og så bare... Bøh! Rett og slett. Men Fredrik skal ta han uansett om han er innenfor eller ikke. Han skal få han uansett, skal jeg si. Han får tanken på heller. Han får ikke lov til å ha tanke på sikkert her. Skjer ikke. Skjer ikke. Der også har vi Roder, sikkert den andre vi så. Ikke innenfor, brysjen. Jeg så en follower, og jeg skal søle meg ta den followeren nå. Og nå er vi veldig nærme der hvor followeren resta. Og som dere sikkert ser, så har han stukket av. Han har sikkert gått langt over, vet du, det er smille. Men hvor var det egentlig vi så den da? Det var jo en rest zone, en av den plassen her, hvor jeg bare fikk øye for en langt oppi her. Skal vi se, nå skjer at den ikke er i nærheten jeg har tatt heller. Så da vet jeg helt på hva vi skal ta og gjøre. Her ser det som om det var en rest zone i hvert fall, men det var det ikke. Det var veldig, veldig stort område. Petersen Cornfield, så den deles opp her da. Gjør det. Så å si. Men den forholdene der tror jeg bare snakket av. Nei, der ser vi noen spor, ja. Her ser vi sannere noen spor. Var den her neste? Det kan også være mulig også. Neida, men ikke det. Det var trått i hvert fall det var han. Og han har plutselig gått inn her. Det var rareste plassen da. Og nå er han derifra, og det er en warning call. Som vil si, han er i alle fall i nærheten. Nå bruker jeg den her litt randet. Så skal jeg ta og gå opp på den lille baktoppen som er oppe her nå. Så skal jeg ta og se om han kommer mot meg eller ikke. Ok, så jeg har tatt frem våpenet mitt. Jeg er veldig spent på å se om han kommer hitover eller ikke. Vinden blæser hitover, så jeg tar og bruker den her på nytt nå. Så tar han med seg lyden, og så tar han den bortover der sammen med vinden. Så det kommer litt nordavind her også. Eller det var litt øst... Jo, nei, westwind. Jo, det er forholdt litt vestvind, faktisk. Ikke så veldig nordvind. For å være bokstøver til alt. Men skal vi se her nå da. Skremmer den sikkert vekk uansett da. For jeg vet ikke helt hvordan jeg spiller spill her. Så, men får vi på den? Det vil ikke. Nå bak oss. Road there, om jeg skal follow there. Men Jesus Kristus da på det hellige korset i Jerusalem. Hvor er dyrene? Hvor er min kebab-tallerken? Har det ikke her engang? Jeg blir bare forvirret selv, egentlig. Åh. Åh, hallo! Jeg bomma! Hvor snakket han? Der snakket han. Jeg bomma!
Han beveget seg akkurat en skytt. Kødde. Du, keotallerken. Der da. Han downa. Ja. Haha, jeg fikk i hvert fall en ting uansett. Jeg traff en rett der. Left lung med punkthjerten og fikk 700 cash for det. Så jeg fikk den i alle fall, så er jeg jo i alle fall veldig, veldig happy på at jeg i alle fall fikk ett eller annet når jeg var ute her og jakta, så way! Happy! Jeg sto her, og så kom jeg midt oppi her, så han, jeg vet ikke hva som skjedde egentlig, da. Jeg lokket han hit, og så skjøyte han, så bomte jeg. Han bevegte seg akkurat i en sekunde. Og så tok han. Snorlinger, ass. Snorlinger her. Men i alle fall, nå har recordingen her snart vært i 40 minutter, så det har vært ganske lenge. Det var veldig, veldig spennende. Veldig, veldig nervepirrende, for å si det sånn. Og vi fikk alle for et dyr. Kjempebra. Jeg er fornøyd med det. Hvis du liker videoen, så gjerne å klikke en tommel opp. Gjerne å kommentere og gjerne om det. Og så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.